Where? Oh, okay, off of my. Vent. Jeg må få skrelle. Jeg flytter meg. Du bare slipper posen. Se den lille der, altså, Silje. Den lille der, vi vet ikke, som er rett foran deg. Den? Ja. Det koser seg fælt med bananer.
får ikke noe. Det er tungt. Moro? Ja, dette var kult.